ville du gå på drama? Ja, jeg ville gå på drama fordi jeg likte teater, ikke sant? Ja. Og det bare det å kunne uttrykke seg da. Og det et såpass åpent miljø, ikke sant? Så ja. Alle sammen aksepterer deg for den du på en måte. Der ler man sammen istedet for av folk. Det sant. Ja. Noe jeg liker at læreren veldig direkte på en måte. Mm. Sånn at vi ikke alltid går inn i samme feilene, men at vi lærer. Og at hun peker ut de feilene vi gjør, sånn at vi kan forbedre oss og sånn. Vi har blitt veldig kjent gjennom første klasse, så har vi jo allerede blitt en veldig samlet gjeng. Og, så jeg tror det veldig enkelt å se hvem som passer til hva, liksom. Og det kom som en... Det bare kom, naturlig. Ja. For at det var veldig mye sånn diskusjon om hvilke oppgaver som hadde høyest prioritet og sånn. Ja. Men jeg føler at vi klarte å løse det på en god måte, ikke sant?